Helikopter. Skyte, skyte. Se, se. Styrte, skyt folka som hopper ut, skyt folka som hopper ut. Søkker folka. Dogfight. Skal vi ta helikopteret? Ja, ta helikopteret, skyte. For å ta heli. Skyt da. Han hopper ut, han hopper ut i skjøtten! Han er med dotter! Ja. Luke dog. Jeg har råd til å skyte. Nå er det på Telemark. Ta en kjapp manøver opp. Det tar last. På venstre siden. Sett. Den hoppet ut ved helikrasjet som vi var rett over, Nils. Ja. Du må svinge til høyre. Jeg ser helikrasjet. Hvis du skal skyte, ikke hvis jeg skal skyte. Nei, jeg vil ikke skyte. Ja, nå er den rett foran, så. Ja, det blir vanskelig. Han kommer inn til deg nå, Håkon. Ja, det er litt langt opp, ikke? Skarpt høyre. Han har ikke noen gunner. Nei, han dabba. Det var en litt forsiktig kul. Han krasjede, han prøvde å krasje med oss, han prøvde å krasje med oss! Å, fy faen! Opp i det helvete! Hva kan du ta? Nei, jeg lader. De skyter dem også, jo. Å, han looper! Lol! Snakkes! Oi. Snakkes! Det der styrte. Oi, se nå! Uff, fly nærmere, jeg har hørt på flaps, kom vi da! Jeg må se eksplosjonen. Nei, jeg har klart seg, fy faen! Han skal prøve å krasje og sånn, vet du. Ja. Oi, ble du skutt på? Han skyter etter oss, ja. Motoren var oransje. Med en rotor. Hvor er det? Nå ble den borte. Han er bak oss. Vi kommer oss og går opp og reparerer. Men får vi reparert uten å ha motor? Nei, jeg har skrepen. Jeg ser den ikke. Nei, han er bak oss, langt bak oss. Han kjørte tilbake til dem igjen. Hele krasjen. Da lander jeg her. Lever du, Nils? Ja, jeg prøvde å få skudd på igjen, men de løper nordover vekk fra meg, fra helikopterkrasjen. Ja, da tørte jeg ikke å løpe ut. Har du... Klettet. Hører du heli dems? Ja, det kommer hit nå. Jeg kjører vekk i traktor. Ja. Skal vi se om jeg kommer unna med traktoren, da. Fixed. Jeg vet ikke om han har gønnere, men han må ha hatt en. Jo, han må ha hatt det. Da hoppet to stykker ut, og så drepte vi en, så var det en gønnere igjen. Ja. Som sikkert ikke visste at han hadde gått til side eller noe. Oi! Ja, ser. Jeg døde. Nei. De trapp meg. Vi kjører. Så kan vi ikke se. Hvor er de nå? Nå er de rett bak oss. Rett bak oss. Her må bare gjøre litt manøver. Nå er de rett på høyre, litt mer klokka fire. Nå skal de komme bak oss. Jeg har dem i sikte, men det er litt langt, tror jeg. Thank you.
bytt side, Robert. Gjort. Bytt side igjen. Nå. Bytt side igjen. Sving venstre. Bytt side, bytt side, bytt side. Prøv å gjemme. Der da. Ja. SMB, ah, samarbeid. Samarbeidere. Dere fikk igjen i grunnen her? Ja. Ja, nydelig. Bra. Det er folk her. Hva synes jeg vi skal skyte han i falsk her? Det er kongens spawn. Fy faen, nå kjører du festlig, Tim. Vanskelig å treffe. Nei, jeg skjønner. Går ned? Nei, han, ja, han går ned. Han går ned, men så hoppet ut. Nå sprenger det. Ja. Konge. Good job, guys. Boom! Motherfuckers! Følg litt i fallskjermen. Kjør, ta fallskjermen i lufta. Ta dem i lufta. Det er tre, det er tre, det er tre. Skyt dem. Fire er det. Fire fallskjermer. Jeg har bare 30 kuler. Ja, men skyt på... Og bytt side. Skyt og bytt side. Tom, bytt side. Hvor er det skjer igjen nå? Kanskje jeg får pumpe meg litt. Han ene kommer til å lande ut på jordet. Nei, eller... Nei. Jeg ble skutt, så er en med AS-50. Han sitter og kjører rundt en sånn liten lada. De er ved Kamenka nå. De er AS-50. Be careful. Nei, ah, bare 100 kuler igjen i helikopter, altså. AS-50, eller 1-7. Ble dere treffet? Stopp. Ikke skyt. Hvor faen han skyter? Haha! Å, fy, det er helvete. Away. Jeg lander og reparerer. Det var ikke den noe heller. Oi. Nei. Du merket ikke at du blødde, du? Nei. Nei. Nei, men jeg hadde ikke noe... Nå tyder du i sin 107-tryne. Hadde du ikke Nei, det hadde jeg ikke. Nei, da var du sikkert død for lenge siden. Ja, godt vi hadde deg så lenge vi hadde. Men nå er jeg i debug planes, og kan gå rundt.